Yeah. Nå er vi på Rygge, så skal vi fly til England. Det blir kult. Gleder du deg? Ja, jeg gleder meg skikkelig. Hvordan er vekta? Nei, jeg ligger på sånn 84,5-84, så jeg har 4 kilo til i morgen da. Så ja. Jeg stresser ikke med det, nå kan jeg kose meg og drikke litt vann og slutter sånn 60 kanskje eller noe sånt. Ja. Du fikk en ny motstander, har du sett noe på han? Ja, jeg har sett en del filmer, og jeg har fått litt sånn anelse av hva han driver med da. Og så det kan bli bra da, altså. Han er høy da, men jeg er vant til den også, så nå får jeg bare gjerne etter. Ja, det blir bra. Ja. Så jeg har litt mer erfaring da, men det bryr ikke jeg meg om egentlig. Nå har jeg trent så hardt, så nå er jeg klar for alt egentlig. Ja, super. Ja. Da er det bare å glede seg til flyturen først. Ja, ja. Det blir bra. Yes. Thomas, hva driver du med nå? Skriver Fight Medicals UK. Eller, jeg fikk skrive henne på at uansett hva som skjer med meg, så har ikke dem ansvar for meg. Så da, egentlig så skriver du på din egen dødsdom. Oi. Men herregud, vi lever bare en gang. Ja, frem til kveld, mener du? Ja, men det er bra. Ja, nei da, det er bra. Det er greit at du har noe sånt å kontrollere litt da, vet du. Så. Ja da. Det er bra det. If I should fall in battle, my brothers who fight by my side, gather my horse and weapons, tell my family how I die. Until then, I will be strong. I will fight for all that is real. Brothers everywhere, raise your hands into the air. We're warriors.
Chris fra Sarpsborg Dachi Kickboxing med MMA. Hvordan går det? Ja. Hører mye rykter om... Du og jeg? Du? Nei. Tegning er... Hvor mye veier du, Chris? 75. 75, ja. Det er eneste ligger 70 kilo. Den korsetten veier veldig litt også. Ja. Faen, skal jeg coache etterpå eller hva det skjer? Så er det pappa, hva heter han, pappakropp eller sånn? Ja, pappakropp er inn. Ja, ja. Det er det. NH, NHT. Ganske heftig fyr. Hvordan går det? Bare bra. Coach i dag. Coach i dag. Ble ikke noe kamp? Nei. Et godt valg. Jeg tror det var et lurt valg. Hva tror du om Thomas da? Åh, jeg gleder meg. Ja? Åh, det blir masse gode kamper i dag. Hvordan tror du det kommer til å gå med Robertsen? Vi kjører det samme som sist. Det blir nok ikke første runde stopper. Forventes. Ja. Det var heftige saker, altså. Det har vel vært de to siste kampene som har vært sånn også. Ja, det har vært det. Så da må det bare fortsette sånn. Ja, spennende. Har du noe å si til alle sarpingene som ser på? Åh, det kommer til å bli en fantastisk kveld. Dere skulle vært her alle sammen. I hvert fall deg, Christian Lapsley, som klarte å sove deg til tår. Flyet. Ja. Ok. Rett før kamp. Ja, det er ikke lenge enda. Halvtime. Ja, 40 minutter. 40 minutter, kanskje. Hvordan føles det? Jeg føler meg bra nå. Jeg har hatt to fine oppvarminger nå, så nå er det... Neste gang også blir det skikkelig oppvarming, og så er det kamp, egentlig. Så, ja. Jeg begynner å komme i modus nå, altså. Ja, bra. Hvordan er spenningen i kroppen, da? Det... Nei, det ganske rolig. Jeg har slappet veldig mye, da. Altså, jeg mer giret enn jeg spent, egentlig. Sånn. Får jobba kanskje litt ut når det varmer opp, eller? Ja, jeg har jo noe av det lille nervene som jeg hadde, da. Det forsvinner litt når du blir varm og kommer i zonen. Da er det... tenker du bare mer på oppgaven du skal utføre nå. Ja, herlig. Hva tror du om kampen? Nei, det skal bli spennende å se. Han er ganske høy, så det blir... Jeg burde lære veldig mye, da. Skal prøve litt forskjellige taktikker og prøve å åpne meg frem og se hva jeg kanskje... hva som fungerer best, da, eventuelt. Og så bare gå for det jeg føler jeg best, hvis jeg får mulighet, og så kjøre på, egentlig. Hva har du lyst til å si til alle sarpingene der hjemme? Eller... fra Sarpsborg Skiklubben, mener jeg? Ja, nei, du får holde hendene fast og bli med på turen, så får dere være med neste gang. Helt klart. Savner dere alle. Så. Lykke til, Thomas. Takk for det. Representing Subs for True MMA, Thomas Robertson. Yeah.
Team, Matt Robinson! Yes, yes. Ja.
Okay, ladies and gentlemen, after 3:07 of the very first round, your winner by a ground and pound, Thomas Robinson. Champions, my friends, and we'll keep on fighting till the end. We are the champions. We are the champions. Who's we are the champions. Da ble det seier I dag også. Hva var det å si om kampen? Nei, det var veldig lærerikt. Det min. Det var veldig lærerikt for meg faktisk, for at han var veldig høy. Og jeg fikk ikke, jeg måtte drive og finne rangen for å gjøre det riktige. Da. Og I det her så, jeg, han var så lang, så jeg klarte ikke å treffe med slag egentlig. Så jeg slo ikke helt opp til huet, men til magen hans, han hadde litt høy guard. Så jeg tok en saftig rundspark I magen hans. Og det merket jeg traff ganske bra. Og så, kom jeg clinch, og da fikk jeg korsryggene, så jeg klarte å løfte opp I været og komme ned. Det var det jeg måtte gjøre, for han var så lang. Da. Så jeg måtte stå og sparke med han, det hadde vært litt nytteløst, for han øksa meg med spark hele tiden. Da. Så jeg tok med armen, men jeg merket det galt. Har du truffet noe særlig selv, eller? Nei, han traff meg kun I armen på roundkicks, når jeg blokka. Da. Ja. Men det, han var veldig sånn, forutsigbar. Jeg så hele tiden hva han skulle. Jeg så I øynene med en gang. Ja. Så det var litt mye ting som måtte, jeg visste det kom når det kom. Da. En herlig kamp da. Kjempemorsomt for oss som ser på I hvert fall. Det bra. Det var veldig kult. Jeg prøvde å holde på en lås på han, og det gikk ikke, men jeg hørte armen hans knasa. Da. Så det var like før, men buret stoppet bevegelsen min, og da mistet jeg posisjonen, så måtte jeg gjøre noe annet. Hva bringer fremtiden for Saint? Nei, det det jeg spent på nå, da, for jeg har hørt litt rykter om at det var noen som skulle se på meg fra litt større organisasjoner og sånn, som satt I gang av Jay, da, som engelsk mann. Ja. Og hvis han har vært og sett det her, eller ser det etterpå, så vil han sikkert kanskje ha med meg nå, for han jo 5-5, så han har gått 10 kamper da, så han jo erfaren, så det, for min del så tror jeg det kan skje noe veldig positivt ut av det da. Jeg tror det et veldig bra steg for meg videre nå å ta. Mhm. Jeg har 3 strake seire som har finishet veldig tidlig. Ja. Men jeg forventer en skikkelig kamp, lang kamp hver gang, men så skjer det liksom ikke da. Og jeg jo glad for det at jeg slipper unna med milde skader da. Ja, ja. Nå har du jo ikke blitt skadet helt tatt. Nei, jeg merker litt her fordi jeg blokket et spark, og så litt på kinnleggen fordi jeg sjekket et spark. Men jeg tror ikke du ser noe merke om at den kanskje. Ja. Men det ikke noe I hodet eller noe. Jeg kan dra på jobb I morgen liksom. Ja, det bra. Trener I morgen, for det skal jeg se. Så det var deilig altså. Men da blir det vel bare en lang sommerferie nå, eller? Slapp av litt? Nei, jeg har liksom, jeg skal tenke på oktober, men det noe I november kanskje? Der jeg tror jeg mer november. Da blir det fort desember sikkert. Ja, november-desember. Ja. Nå skal jeg ha 3 strake på raden, og så begynner jeg å bli sliten. Ja. Kjenner motivasjonen litt lav for å orke og dra og trene. Har du noe å si til alle som ikke var med på fra Sarpsborg ski, eller? Nei, jeg var synd dere ikke var her, men kanskje neste gang. Og jeg gjør galt for dere, så jeg håper dere fornøyde når jeg kommer hjem. Ja, det tror jeg... Det kan ikke være noe annet enn fornøyd når det går sånn. Nei. Yeah! Gratulerer, Thomas! Takk for det. Blessed home new rises. Blessed.